Velkommen til full gass julekjøkken. Spennende. Ja, det blir spennende, ja. Så i dag skal vi lage pepperkakedeig. Du med? Ja, ja. Pepperkake bra. Denne gangen her, så skal hverken jeg eller du høre noen ting. Og vet du hva det er sang du skal få høre? Nei, nå er jeg spent. Er det rart at en stakkare drikk? Nei! Hele tiden på repeat. Nei. Så da skal du ha på en låt? Ja. Nå skal jeg få, er det rart at en stakkare drikk? Jeg hører jo nok på en hverdag, så skal jeg høre på noe når vi skal bak også. Ja! Ja, det er faen meg greit. Da skal du få lov å høre på Baby Shark. Baby Shark! Jeg tar det bra. Har dere trua? Jeg har alltid trua. Ja, det er overraskende nok. This is the captain speaking. We are soon ready for takeoff. Fy faen, kjente vi stjen. Har ikke tullet seg, men ok. Hva vi skal begynne med, han? Hæ? Hva vi skal begynne med? Sirup. Hæ? Sirup. Sirup. Frukt. Sirup. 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 Ja. Vi må finne og kjele. Kjele. Noe å mikse med. Riste. Kokeplate. Kjele. Åja. Kjele, ja. Kjeledyr. Hva sier du da? Her! Sukker! Sukker! Ja! Sirup her! Sukker! Sukker! Ja! Sukker! Smør! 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 Åja! Smør, ja! Må si det, ja! Og skal oppi der! Ja! Sukker! Sirup nå! Sukker! Ok, ja! Den... Hæ? Du sa sukker! Det er for mye! Hæ? Det er for mye! Ja, den er ny, ja! Den er ny! Det var for mye! Ja, den var ny! Det er for masse! Har jeg hatt oppi for mye sukker? Du har hatt oppi for mye sukker! Vi må kappe! Skal jeg ta alt? Nei! Hold! Hold! Her! Faen, jeg så deg til Baby Shark, og du aner ikke! Varmen! Ja, smør, ja! Ja, ja. På varmen. Smør på varmen, ja! Nei, på mer! Nei! Nei! Få deg vekk! Vask den! Ferdig! Skal du ha? Vi må ha krydder! Hæ? Krydder! Brudde? Hæ? Brudder? Pepper! Pepper? Ja, ingefær! Det er ingen som fer her! Ingefær krydder! Åh, ingefær! Si da! Bli med deg! Ja, en! En skjei! Mykje skal ha til å ta! En skjei! En hva? Skjei! Ok! En... En dert! Så skal vi ha litt kanel. Ja! Nei! Hæ? Litt! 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 Her! Vent da, se her. Ja! Skal
Kom ut, så skal vi hoppe! Papir. Ja, papir. Papir. Bakepapir. Hæ? Bakepapir. Ja, her bakers på papiret. Her da. Bakepapir. Bakepapir. Kan det være så vanskelig å forstå? Mang skal jeg ha. Takk. Mang. Nei, jeg har. Har. Nok. Skal vi steke dem i ovnen? Jeg steker bra, ja! Ja! Ja, blir jævlig bra! Ja, jævlig! Skal vi steke nå, da? Ja, du stek noe av, da! Det noe sånn det. Åh, greia ikke mer, da. Vet du noe? Dette faen av syk pine, du klarer med det? Av alle mulige terroristiske handlinger du kunne gjort, så skulle du sette på deg selv, akkurat når du ikke hører deg nok i hverdagen. Nei, du har ikke hørt meg i dag. Nei, det, jo, jeg har hørt deg masse.